Velkommen, Vi skal denne filmen se på noen eksempler på hvordan vi regner ut grenseverdier for litt ulike funksjoner. De Funksjonene vi skal se på, er rasjonale. Det betyr at det er et polydon i både teller og nevner. Den første typen vi skal, skal se på, det er eh, Hvis vi skal tenke oss at vi skal finne grenseverdien når x går mot 3, til funksjonen X pluss 5 delt på X minus 1. Og alltid når vi leiter etter grenseverdier, er det veldig lurt også å se hva skjer med, med nevneren. Og Her ser vi at når X går mot 3, så vil vi ikke få noe problem i nevneren. Den vil ikke gå mot null. Det betyr at når vi skal finne grenseverdien til den uh, uh, funksjonen her, så kan vi bare sette inn X lik 3 direkte, slik at vi får 3 pluss 5 delt på 3 minus 1, som er 8 delt på 2, eller 4. Så da sier vi at når X går mot 3, så går denne funksjonen mot 4. Den andre type funksjon vi kan komme borti, det er hvis vi får problem i nevneren. og det vi skal se på nå, det er hvis eh, x går mot 2 i funksjonen 2x minus 1 delt på x i andre minus 4. Her ser vi at eh, når x går mot 2, så vil eh, nevneren her nærme seg null. Og det betyr at vi deler på noe som kommer nærmere og nærmere og så Da vil jo verdiene her skyte i været. Men her kan vi ikke si noe om, om hvilken verdi denne funksjonen går mot, siden vi deler på null. Da sier vi at grenseverdien her, den eksisterer ikke. Så da skriver vi bare at den ikke eksisterer. Den tredje type funksjonen vi kan komme borti, det er hvis det ser ut som vi deler på null, men vi kan allikevel komme oss unna. Da oss se på grenseverdien når x går mot fire, til funksjonen x i andre minus 16 delt på 2x minus 8. Og her ser vi problemet at hvis vi lar x gå mot 4, altså vi setter inn 4 istedenfor x, så ser vi at vi deler på null. Men la oss faktorisere telleren, så skal vi se om vi kan komme fram til en løsning. Og så lenge vi ikke vi har satt inn for x, så må vi passe på å skrive lim x g mot 4, for vi har ikke funnet grenseverdien ennå, så det er viktig at vi har med den. Men det vi gjør nå, er å faktorisere denne telleren. Slik at det står X minus 4, X pluss 4. Slik. Og så, i her så kan vi sette to på utsiden, slik at vi har to ganget med X minus 4. Og grunnen til at vi har gjort det, er at vi nå kan forkorte en faktor både i teller og i nevner. Det vi sitter igjen med da, det er følgende grenseverdi Lim x går mot 4, og i teller, har vi nå x pluss 4. Og i nevner, så har vi 2. Og nå kan vi sette inn x lik 4 direkte, slik at vi da får 4 pluss 4 delt på 2. 4 pluss 4 er 8 delt på 2, så her så er grenseverdien 4.